Det er viktig å prøve å ha det best mulig. Det var denne her dødsdømte fangen som var på vei til giljotinen. Han ble kjørt på med en hest og en kjerre. En litt slitt kjerre. Så det var en flis som stakk han i baken. Det var ikke noe spesielt behagelig. Det var ca. 5 minutter til han kom frem til giljotinen. Så han flyttet seg litt til høyre. Flisen stakk han ikke lenger i baken. Livet føltes litt bedre.